Hei sann. Vi hadde litt tekniske problemer her med kamera. Sånn er det med teknologi og gamle folk. Velkommen til på kabriolettur med Røyne. I dag så har jeg med meg en av mine virkelig store helter. En fantastisk mann som jeg bare er imponert over på alle mulige måter. Nemlig Marco Elsafadi. Og Marco, egentlig så trenger vel han kanskje ikke noen introduksjon, men likevel så synes jeg vi skal gjøre det. Det kan jo hende at du ikke har fulgt med på TV i det hele tatt siste. Eller følge med. Ja, egentlig følge med. Så derfor så, Marco, hei. Velkommen. Hei. Hvem er du? Jeg er Marco. Og nå er vi i Kragerø. Her er jeg vokst opp. Og nå er vi ute og kjører i mine, hva skal jeg si, barndomsgater da. Så det var litt kjekt å få deg hit. Ja, det er hyggelig. Velkommen skal du være. Takk skal du ha. Ja, det er en gave, gave å komme hit. Så bra. Ja. Hva tenker du vi skal snakke om i dag? Ja, du vet hva, jeg er veldig mye, men jeg tenkte først om du kunne fortelle litt grann om hva du gjør, og kanskje aller mest hvorfor du gjør det. Ja, altså, skal vi begynne litt tilbake i tid, så kom vi til Norge som flyktninger og havnet i Kragerø her. Her bodde jeg 8 år, frem til jeg ble 18, så jeg kom hit som 10-åring. Flyttet etter hvert til Kristiansand og derifra til Bergen, hvor jeg fortsatt bor. Og har spilt basket, det er liksom idretten jeg fant for. Men i siden av så har jeg hele veien jobbet med barn og unge. Det har liksom vært min store lidenskap. Ja, hvorfor barn og unge? Og hva er det som liksom tente den? Nei, det startet jo allerede mens vi bodde på en sånn midlertidig oppholdstillatelse i gamle Vest-Berlin. Så var det min mor som passet barn, og jeg hadde som dagmamma-rolle. Vi hadde ikke noe, eller foreldrene mine hadde ikke arbeidstillatelse. Så da var det som å ta de strøjobbene som de kunne få lov å ha. Og dagmamma hjemme som hjemmeværende, det var jo det som passet mamma best. Så da hadde hun en del barn hjemme, og jeg pleide når jeg kom hjem fra skolen og alltid herje rundt med de da. De var en del år yngre enn meg. Og min mor sa alltid det til foreldrene når de ble hentet, fordi de gråt om de skulle dra, når jeg hadde akkurat begynt å leke med dem. Ja, ikke sant? Så sa mamma alltid at du, han sønnen min er så glad i barna deres, og han er så glad i barn. Så det har jeg egentlig hørt hele livet igjennom, at jeg er veldig glad i barn, og merker at det er, liksom, det er viktig for meg at barn får en lykkelig og trygg oppvekst. Ja. Det betyr mye for meg, og at vi liksom i Norge, som har verdens beste velferd for barn, og barns rettssikkerhet er ivaretatt, så ser vi at det fortsatt er en del manko da. Ja. Så jeg er veldig opptatt av at vi skal skape den rettferdige, fortjente lykken som barn bør ha for å få et godt liv. Men hva er årsaken til at unge ikke har det bra i Norge når vi er et så fantastisk rikt land da? Ja, det er nok hovedsakelig fordi at vi mennesker er som vi er. Selv om du har struktur og system, så må menneskene gjøre jobben. Og der er det jo en del som svikter, en del som ikke kan, en del som ikke evner. Vi vet jo at altså Magne Raundal, en av mine store helter, barnepsykologen fra Bergen, sa jo en gang på et foredrag, noe som er veldig genialt. Han sa at det viktigste valget barn tar, er å velge gode foreldre. Ja, ikke sant? Det er jo så genialt og enkelt sagt. Og det vet vi jo i tilfelle. Ja. Og det valget har vi dessverre ikke. Nei, det er bingo, ikke sant? Og du har vært, om du da har valgt gode foreldre, og i tillegg blir født i Norge, så har de på en måte vinner i lotteri, ikke sant? Det er i forhold til hvor man... Eller Vankas gullbillett, det. Ja, det er litt sånn. Mens dessverre så er det selv i Norge, hvor vi har et fantastisk system og en god velferd og et flott land, så er det en del foreldre som ikke evner å ta vare på barn. Men de får barn, og de vokser opp og blir sviktet. Ja. Og da er jeg veldig opptatt av at hvis foreldrene ikke evner noe som er en naturlig prosess i deres reise, så må andre steppe inn da. Ja. Og da kan vi ikke vente på et system. Vi må som medmennesker bidra. Ja. Nei, men det i strålene der, dette med foreldre har jo en utrolig viktig rolle. Men det eneste, det vi kan gjøre da, det er i hvert fall å sørge for at barna våre har valgt rett. Ja. Det er jo en av de oppgavene vi kan fortelle til alle voksne når vi snakker om disse temaene. Ja. Ja da, og det er klart, jeg har jo blitt ganske mye klokere av disse prosessene etter at jeg fikk barn selv. Ja. Fordi da blir du tatt med voksen med det, og blir arrestert på det med spørsmål du aldri hadde forestilt deg. Ja, ikke heller. Jo, det er helt fantastisk. Ja, hvor mange barn har du? Jeg har 2 barn. 2 barn, ja. Ja, en datter som heter Sara, hun er 8 år, og en sønn og 2 som heter Noah.
Ja, hva det viktigste du har lært av dem da? Altså, det viktigste jeg har lært takknemlighet, tror jeg også. Vær takknemlig for disse hverdagsøyeblikkene som dukker opp plutselig. Så må du bare ta det til deg og nyte det der du kan, og gjerne nyte minnet og samtalen etterpå. Ja, ikke sant? Fordi, ja, altså hver gang det skjer ting nå som har tekniske nedturer da. Tekniske nedturer, hva tenker du? Type materielle skade på en bil, for eksempel. Åja. Og så tenker jeg, ja, hva betyr det da? Barna mine friske, sant? Ja. Barna mine, jeg kan se en video av barna mine som flirer og ler og humrer og tuller. Ja. Så er det sånn, dette må vi huske å være takknemlig for. Det det som viktigst. Ja, ja. En bil kan du jo betale deg ut av skaden på. Dette lykke. Mm. Så har jeg lært i samtale med min datter, og jeg kan fortelle en historie om min sønn først da. Ja. Han lærte meg jo, det lærte jeg også av datteren min, men jeg ble påmint av min sønn som var litt ved et år. Da han en dag kom inn på kjøkkenet etter å ha hatt en middagslur. Ja, ja. Samarbeid min Solveig, som er lege og i spesialisering i psykiatri da. Så jeg tror hun opplever meg som sin vanskeligste pasient i samtalen. Vi må snu et eller annet sted, er det lenge til? Jeg tror vi kanskje bør gjøre det her, ja, okay. Så slipper vi å miste dekning. Nei, vi er redde for å miste dekning, skjønner du bare, så si det. Derfor må vi gjøre en liten turn her. Vi er nemlig i alt for idylliske omgivelser hvor det ikke er... Ja, Telenor har dekning, men sånn er det. Det er ingen som har dekning her. Det er ingen som har dekning. Jeg har lett kommet i riker også. Ja, ok. Men ja, så... Solveig og jeg sto og lagde lunsj en dag mens han lå og så. Og så våkna han brått. Og da måtte vi avbryte den debatten. Vi var inne i en ganske engasjert debatt. Da. Ja. Begge har ganske sterke meninger når vi diskuterer, og det er jo egentlig litt deilig. Og så drar hun og henter noe og kommer opp igjen. Og så setter hun han ned på gulvet så han kan sitte og leke mens vi gjør ferdig maten. Da. Og begge to har nok havnet i en sånn prosess hvor vi driver og formulerer eller prosesserer det som vi diskuterte i sted. For vi var ikke ferdig. Ja. Og da er vi litt fjerne begge to. Og det stemningen, det plukker han opp. Han var ett år og et par måneder. Og blir sittende først og observerer oss en stund, og det registrerer. Før han da spør litt sånn nølende. Pappa, sier han sånn. På en litt sånn rar måte. Så jeg snur meg og ser på. Og går bort og løfter han opp, for han tar opp armene. Og en som sitter på hofta mi, og jeg fortsetter å lage mat, da forsvinner han i hodet mitt igjen. Så sier han enda en gang. Pappa. Så ser jeg på han en gang til. Og da registrerer jeg at nå har ikke jeg vært med. Nei. Så prøver jeg å gi han oppmerksomhet, da. Ja. Og er liksom antageligvis litt for stiv i maska. Så stryker jeg meg på begge kinnene og sånn, mens han sier «Pappa!» Ja. Så prøver han å få i gang smilet mitt, da. Og da ble jeg så satt ut av det, og jeg ble skikkelig rørt. Ja. Og tenkte, hva skjedde nå? Så når jeg liksom tenkte på den historien, så slår det meg at her var det en gutt på ett år, et par måneder, som ville få i gang foreldrene sine hjem. Ja. Som følte at her var det litt trykket stemning. At vi, kroppsspråk er jo en av de første språkene vi lærer, ja. Så de leser jo det, vi klarer ikke det verbale med kroppsspråk, det er jo, så det er jeg tror nok at barn mer enn vi aner, får med seg alt, ja. Og det allerede så tidlig, så viser han meg hvor rå han er da, på å plukke opp stemning. Dette kan vi, alle vet jo det, at stemning plukker jo opp i hvert eneste rom vi går inn i. Ja, ikke sant? Folk bør ikke si et ord inni dette rommet, for du mener, kjenner med en gang at her er dårlig stemning, eller? Ja, veldig god stemning. Er, veldig god stemning, ja. Ja. Så det synes jeg er litt magisk, og det, ja. Så jeg har liksom begynt å tenke, når var det jeg lærte å plukke opp stemningen? Og så ser jeg på barna mine og tenker, sønnen min er rågod på det. Datteren min på 8 har vært ekspert i mange år. Ja, ikke sant. Hvis jeg spør henne hvilke lærere som liker henne ekstra godt, så kan hun nevne de med navn. Ja. Er det noen du har et mer anstrengt forhold til, så kan hun nevne en og to med navn. Ja. Og dette er jo ingen som har fortalt henne, hun bare vet det. Ja. Og det tror jeg alle husker fra egen skoletid. Vi vet hvem vi har et godt forhold til, og hvem vi ikke har et godt forhold til. Vi plukker opp den relasjonelle stemningen med en gang. Og jeg er ikke tvil, sant? Nei, men jeg er jo veldig opptatt av dette med å være modig, ikke sant? Jeg har jo til og med skrevet en bok som heter Modig, og dette snakker jeg om på mine foredrag. Og du, jeg oppfatter at du er en veldig modig mann, men hva ligger du i det å være modig? Takk for det, forresten. Vær så god. Er du modig, er du modig da? Ja, jeg er supermodig. Ja. Vet du hva, jo, men for å være helt ærlig, jeg var jo ikke det, og jeg tror vel mange når vi er små, og gjennom oppveksten, så blir vi veldig, vi havner inn i en eller annen trakt, og vi tror,
tør egentlig ikke å vise hvem vi fordi at vi ønsker å passe inn. Vi ønsker ikke å bli avvist. Ja. Og jeg har vel innsett det, og litt sent, at jeg må vise hvem jeg Og da tiltrekker jeg meg de menneskene som jeg liker. Ja. Som passer med meg. Men hvis jeg forsøker å være noe annet, så tiltrekker jeg andre typer mennesker, og da får jeg ikke den gode relasjonen som jeg har et ønske om. Så jeg tror at jeg nå modig nok til å kunne vise hvem jeg på godt og vondt. Og vi viser min sårbarhet. Så ja, i så måte så mener jeg at jeg modig med personen. Det var et veldig godt svar. Jeg har, ja, altså jeg synes, altså modig jo et veldig fint og viktig begrep, og en egenskap som jeg først og fremst mener at vi kan trene på og bli god på. Ja. Det krever at vi må vite hvordan vi skal trene på. Og det her jeg synes at ting blir overlatt litt for mye tilfellighet. Jeg savner et fag i skolen, der du kan jobbe med å utvikle dine menneskelige ressurser. Og det... Men nå snakker du om livsmestring, men det blir ikke fag, det blir bare en sånn tematikk over. Ja, nei, men livsmestring, og alle har jo en eller annen fase de står i mens de går på skolen og kunne jobbe med den, og gjort det til livsmestringsfag, da. Ja, og individuell utvikling, ikke sant? Og tenk hvor mye vi hadde fått igjen for å få alle gjennom et eller annet form for systematisk prosess, da. Der du kan bli bevisst på hva du kan og ikke kan, og hva du bør jobbe med, og hva du kan bli bedre på. Så mot, jeg tenker modig kanskje et av de viktigste for å bli et godt medmenneske. Fordi vi vet jo at veldig ofte kommer vi til å møte situasjoner i eget liv eller i andres liv som der de trenger oss. De trenger vår aksjon, da. De trenger at vi griper inn. Der det veldig mange svikter. Ja. Ikke fordi de ikke har lyst, men fordi de ikke tør. Og det synes jeg litt trist at folk blir sviktet av sine nære og kjære fordi de ikke tør. Mm. Så jeg har en sånn overordnet setning som sier at er du modig, så er du bedre medmenneske. Ja. Ja, det tror jeg jo. Jeg tror det helt... Men du nevnte noe her med datteren din. For hun har allerede skjønt dette for lenge siden. Ja, det var det. 8. mars så hadde jeg et foredrag på en konferanse for 1400 kvinner. Det viste seg at det var en del menn der, og en litt nedtur. Ja, det var meg som satt der. Du satt der, vi møttes den dagen. Ja. Og jeg måtte jo kle meg ut som en påfugl, for å synes på at alle sine flotte damene. Det var tull, for du var mann, så du syntes. Ja, uansett, ja. Men jeg spurte henne den morgenen, da. Det var kvinnedagen, jeg gratulerte med dagen, og så sa jeg, Sara, hvilket råd har du til meg? Jeg skal holde foredrag for 1400 damer i dag, sa jeg. Hva skal jeg si til de? Fra deg. Da så hun liksom mens hun halvveis opp på TV og sånt. Hvis de skal gjøre noe de ikke tør, så må de tørre det. Ja. Så enkelt. Ja. Så enkelt. Så sa jeg, hva betyr det? Hva kaller vi det? Og tørre noe du ikke tør. Ja. Og så la hun til, for det er å være modig. For det er det som er å være modig. Det er fantastisk. Og da sa jeg, bra. Og så la hun til etterpå, litt etter en pause. For da blir livet mye bedre. Og det tror jeg på, altså. Jeg tror det er veldig klokt og godt sagt. Hvis du tør å være modig, for det første så overgår du din egen frykt. Ja. Og det er den som begrenser oss i livet vårt. Ja. Det er nesten alt. En venn av meg kaller det et mentalt fengsel. Jeg synes det er et godt bilde. Veldig enig, ja. Et mentalt fengsel som vi bygger selv. Og her bør vi snu igjen. Bare vi må finne oss det vi kan snu. så det å være modig er en krevende prosess, selvfølgelig, der og da, i situasjonen. Ja. Men belønningen venter deg i andre enden, selvfølgelig. Da når du får mestringen over eget frykt, det gir deg et kick. Ja. Et adrenalinkick som gir deg stolthet og glede. Men tror du du kan trene så at du blir fryktløs innenfor alt? Nei. Det har jeg ikke gjort. Du vil alltid komme i situasjoner der du må kjenne på den frykten, og det er jeg veldig glad for. Ellers hadde du hatt en diagnose du ikke har lyst på. Innen, ikke sant? Ja. du vil ikke være fryktløs. Nei, men det er helt... Det er jo vårt kompass, det, ikke sant? Ja. Det gir oss en mulighet til å justere oss og skjerpe oss. Ja. Og, ja. Så... Jeg håper vi rakk nå før vi mistet folk. Vi har i hvert fall noen fra Mandal som hilser på oss. Hei, hei i Mandal. Hei, Gunnil. Hei, og Frans også er med også. Ja, da har vi dekning. Yes. Marco er en klok type. Ikke rart datteren har blitt klok også. Ja, det var sånn. Takk for det. Jeg tror det er mye som har gjort på folk jo, ass. Det er jo sånn det ofte er, at vi lærer av barna våre. Ja.
Ja, vi gjør det. Og så har hun en klok mamma, og så har hun en klok stemamma, og så hun er omgitt av gode, trygge voksne. Og det tror jeg kanskje er noe av det viktigste innsikten, og noe vi må ta til oss. Det å skjønne hvor ekstremt viktig vi er i en travel hverdag. Og jeg husker selv, jeg hadde hjemmekontor og satt nede i kjelleren. Og så når barna mine kom ned og så stilte meg et spørsmål, og så satt jeg da med hendene på tastaturet, og så snudde jeg meg til dem, og så pratet jeg med dem. Og da stilte de spørsmål, og så gikk de. Og så fikk jeg et tips en gang av en mann som sa at, vet du hva, når du skal snakke med folk, så må du være rettvendt. Ja. Og neste gang barna kom ned og spurte meg om noe, så snudde jeg hele kroppen mot dem. Ja. Og så pratet jeg, og vet du hva, da gikk de ikke. Nei, rett og slett. Da gikk de rett og slett ikke. Da plutselig kom andre ting, og da var det ikke bare svar på spørsmålet, men... Ja. Og da skjønner jeg hvor bare så lite den der å se dem og være til stede, ja. Altså rett og slett både fysisk og mentalt. Ja, for de leser jo situasjonen der og da, vil ikke forstyrre pappa, ja. Har fått svar på det, gå hjem. Ja. Mens i det du snur deg, så sender du et signal om at dette vil jeg. Ja. Det er jo helt logisk, jeg tenker liksom for en fantastisk kompetanse de har, som vet når det lurt. Og dette her opplevde jeg med mine medarbeidere, på hvert fall å si det, akkurat det samme. Da var det et tips fra en kollega som heter David, som kom inn om kontoret mitt. Jeg hadde da kontor med utsikt mot det fine ute-arealet. Ja, ja. Mens han, og har sagt til alle mine kollegaer, døren hvis det er alltid åpen, og det var den fysisk. Ja, ja. Kom inn hvis det lurer på noe. Men de færreste kom jo inn. Fordi at jeg satt alltid og hamret på det tastaturet, eller satt i telefonen. Og da ser man jo så opptatt ut. Mens, så sa han da, den dagen han kom inn, så sa han, det vanskelig å... Jeg vet ikke når jeg forstyrrer eller ikke. Så sa jeg, men det har jo sagt at dere står oppe. Ja, ja, men du ser så opptatt ut. Jeg ser jo ikke uttrykket ditt, sa han. Og han er fra Sør-Amerika, han liker kontakt da. Og da sa jeg, ja, men da snudde jeg bordet da. Så hadde jeg liksom utsikten bak meg i stedet for foran meg. Og da fikk jeg sett kollegaer som gikk forbi og snikket og smilte. Og da smiler du, og der. Da kommer de inn og hilser og blir stående. Ja. Så det var en sånn akkurat samme opplevelse som jeg tenker, det angår oss alle. Ja. Tenk på hvordan signaler du sender som du ikke er bevisst på. Ja. Og der, jeg har en god kamerat av meg som har en topplederstilling. Og han har ikke eget kontor. Nei. Og han, 4 av 5 dager i uken, så er han bare ute sammen med sine medarbeidere. Et stort selskap, eller stort organisasjon i Oslo. Og er ute med folkene og møter dem ansikt til ansikt, og de gjør det så bra. Det er knallbra. Og den siste dagen så gjemmer han seg på hjemmekontoret. G-hjemmekontoret, ja. Hjemmekontoret. Så helt fantastisk. Ja, veldig bra. Men nå nærmer det seg slutten på samtalen. Dette går jo fryktelig fort. Men har du noe som du kunne tenke deg å fortelle, eller et råd, eller noen tanke til de som har tid til å... Ja, altså, se på. Jeg har tenkt litt på det her TV-innspillingen vi gjorde som heter Hvem bryr seg? Ja. Der vi stilte spørsmålet, bryr du deg om skal si, mannen i gata da, hvis de hadde havnet i trøbbel, hadde du bidratt, hadde du stilt opp. Og alle, samtlige vi intervjuet med åpen mikk da, sa ja, de hadde brytt seg. Ja. Alle bryr seg. Ja. Og det tror jeg på. Men når det kom til stykket, ja, og vi vil gjerne, men når vi kom til stykket da, så vi at over 70% gikk forbi. Når vi hadde laget alle disse støttene våre i Meshult-kampen. Og det sier jo egentlig ganske mye om at vi rett og slett ikke, at vi svikter oss selv og alle rundt oss når det gjelder, hvis vi ikke trener litt på dette her. Ja. For jeg tror igjen altså, at vi kan bli bedre mennesker av å trene på det, så handler det om å finne ut hvordan trener jeg på det. Ja. Hver eneste gang du har en anledning, så takker du nei, ubevisst og litt på refleks, fordi du tror at det er skummelt å få det. Ja, ja. Så det å lage seg en alarmknapp på forhånd da, før stormen kommer, hvor du sitter deg selv neste gang jeg er redd, så har jeg lyst til å løse det med å være modig. Ja. Så tenker det å lage en sånn liten ABC på hvordan minner deg selv på det, og hvordan du gjør noe annet enn refleks. En mental bruksanvisning egentlig. Ja, en liten mental veiviser, så har du muligheten til å bryte det mønstret. Hvis ikke så går vi i bare med å havne i det mentale fengselet, ja. Og gå forbi. Ja. Så mitt råd til folk er å trene i fredstid, før stormen kommer. Veldig bra. Ja, for når stormen først kommer, så er det for sent. Ja. Da klarer vi ikke å trene. Nei, det er helt riktig. Da gjør vi refleks. Og så må man tørre det man ikke tør, som min datter sa. Da blir livet bedre. Og hun heter? Sara. Sara. Ja. Vet du hva, jeg synes at Sara skal få lov å ha det siste ordet her. Tør å gjøre det du ikke tør. Ja, fantastisk.
Men vet du, helt strålende. Tusen hjertelig takk for at du hadde tid og lyst til å bli med på tur, Marco. Jeg har ikke lyst til det. Tusen takk for invitasjonen. Ja, vet du, å kjøre cabriolet, vet du, det er jo det beste som finnes. Ja, det blåser litt i toppen. Ja. Jeg har ikke så mye hår jeg heller, så det går greit. Men det er det de sier at det, egentlig så synes jeg jo at alle burde fått cabriolet på blå resept. For da blir livet litt lettere å leve. Ja, det er fint. Nei, men flott. Tusen hjertelig takk. Tusen takk til dere som har sett på. Og så bli gjerne med. Neste uke kommer det en meget spennende kar, som jeg tror altså spesielt kvinner, men kanskje også menn som har lyst til å gi noen gaver til sine kjære. Det burde... Nå ble jeg litt nysgjerrig. Skal vi ha det i gave? Han er ikke gaven. Nei, det er godt. Men nesten. Det er godt å høre. Takk for at du ser på. Ha det riktig bra.